merker den, så ser man det utstyret som den har, girene og sånne nye bremser som har et veldig tøft navn. Fremdeles på vei til Volvo-forhandleren kommer jeg forbi universitetet. Jeg setter meg på en benk og ser på alle studentene. De suser forbi. Dagene mine har helt klart blitt annerledes, men jeg føler meg på ingen måte i stand til å hovere. En gang jeg har bedre tid, vil jeg stikke innom administrasjonen og foreslå at alle som melder seg opp til forberedende skal få utlevert et bankebrett sammen med pensumlisten. En avtale mellom Brio og universitetet vil være fordelaktig for begge parter. Altså, en av mine utgangstanker var at jeg hadde lyst til å skrive noe som var med på å legalisere det enkle, på en måte, da. Fordi jeg oppdaget at nesten alt det som virkelig beveger meg, alt det som går inn og liksom rører meg av film og litteratur, ofte også musikk, det er ting som er veldig enkle. Og er det også at det har aspekt av barndom i seg? Ikke nødvendigvis, men det kan være liksom at det bak til ligger en tanke som jeg kan forstå, eller to tanker som jeg kan forstå, og ikke et virvar av komplisert intertekstualitet og alt det der som vi har lært om på universitetet, da, som er ok, og som det selvfølgelig er masse bruk for, men som man får, altså, jeg lengter også etter ting som jeg kan forstå på en mer umiddelbar og intuitiv måte, da. Det er jo liksom, bankebrettet er en ny gjenstand i denne retro-bølgen. Det er en påstand jeg kaster ut som jeg gjerne vil diskutere med deg. Om den boka de faller inn i en sånn... Så tar de det der. Ok, så der...